Det har vært debatt om kalorier og kosttilskudd. I denne filmen så skal vi vise en blindtest som vi har gjort på en del av rytterne våre i Team Trivs. Dette pulveret her. Super High Energy. Det er et amerikansk produkt som er helt nytt og grensesprengende. Dette skal jeg nå blande i deigen til den allerede veldig populære sykkelkaka vår. Følg med! Og så litt ekstra. Det er ingen av rytterne som vil vite noe av dette eksperimentet før vi kommer opp på hoften. Dette blir spennende. Snakkes. Veldig bra. Oi, mye energi. Til venstre. Så har forskning vist, det har vært forsket på dette her, ser dere. Og den har vist at det enkelte muskler og organer på mennene har blitt vesentlig større når en har brukt dette energitilskuddet. Så har vi spurt noen av konene om de har merket noe forskjell etterpå at mannen, Team Trivsel-rytteren, har begynt å bruke dette. Det er vel omtrent sånn, ikke? Kan du vise med hendene hvor lang du tror? Sånn. Men jeg tipper kanskje det dobbelt. Forskningen har også vist at prestasjonsevnen til mannen har blitt betydelig bedre. Så det har vi jo spurt kona om. Ja, 1-2 ganger i uka. Men i år har det blitt lite. Å, det er mange. Jeg vet ikke akkurat hvor mange, men sikkert 5. Nei, det er jo blitt noen ganger. 3 ganger, kanskje? Det har vel blitt en 3-4, kanskje 5 ganger. Ja, så vi har litt sånn alene-trening også. Yes, dette kommer vi i Team Trivsel til å ta verdenspatent på. I bet.